Midt på dagen. Ja, da står vi her igjen da, Terje. Ja, vi var her i går, vi her i dag. Herlig. Velkommen til Midt på dagen. Og det jo i dobbelt forstand, programmet Midt på dagen, og så det Midt på dagen. Veldig bra. Ja, bortsett fra det som ser på dem natta da, bare midt på natta. Men, og apropos tid, ja. I dag skal vi jo snakke med folk både som er og oppholder seg i Amerika ja, og i Israel. Israel, ja. Stemmer, stemmer. Og i Kypros. Ja, vi er ordentlig på fart da. Ja, det er vi. Og da det mange tidsforskjeller å forholde seg til, så vi håper dette går bra, dere. Ja, men for å ta det litt mer lokalt da, når det skal brake løs et eller annet sted. Det skal det. Ja, det står det. På det, ikke? Det skal det, vet du, Terje. Og det er lederkonferansen til Romerikskirken. OKS, Oslo Kristne Senter. Der skal det være en flott lederkonferanse nå disse dager. Åpningsmøtet er i kveld. Og det gleder jo jeg meg veldig til, fordi jeg er så heldig å være medlem av denne menigheten, denne flotte menigheten. Ja, da skjønner jeg at du gleder deg, ja. Noe skjer, det morsomt det. Ja, det blir som en festkveld, skal jeg fortelle deg. Jeg er liksom feststemt jeg nå. Ja, så bra. Så skal vi, du vet at det vekkelsestider nå, det jo på Sørlandet, ikke minst. Ja, Vigeland. Ja, Vigeland, ja. Vi skal snakke om en som ikke er der nede, eller som har vært med akkurat der, men han har opplevd vekkelse noen ganger og opplevd det, så vi snakker litt om vekkelse. Spennende. Han heter Jonny Borge. Ja, ikke sant? Ja. Og der skal det også være en konferanse. Det skal det, ja, det er vel noe snakk om noen greier der også. Ja, det blir spennende, spennende folk. Men Israel interessant. Vi skal nemlig, ifølge det han sa, da, skal vi på den dyreste eiendommen i Israel. Oi. Der skal vi møte en kar i dag, så han skal vise oss utover. Vi får se om det, hvordan dette blir. Jeg har ikke helt oversikt, men det morsomt på det å drive sånne program som dette her. Vi blir kastet litt inn i en del ting, selv om vi planlegger og vil gjøre allting. Så skjer det noe, så ble det ikke helt det vi tenkte. Ikke sant? Vi må lære å ta ting på spark. Ja, det må vi. Improvisere. Ja. Og så har vi plukket ut et quiz-spørsmål til dere der hjemme. Og ja, det er nok så dramatisk det også. Det er snakk om en av Davids sønner som heter Absalom. Og quiz-spørsmålet til dere der hjemme i dag lyder som følger, hvordan døde Absalom? Og vet du svaret på det, så kan du som sedvanlig sende svaret ditt til 2210 med kodord MPD, mellomrom, svaret da, også ditt navn og din adresse. Så hvordan døde Absalom? Og så kan du vinne. Da kan du vinne en bok av en herlig pastor, forkynner og en ganske nok så ung gutt. Denne gutt, skal du høre. Nei, det er han vel ikke. Han er vel en mann. Jeg tror han er par og 40, faktisk. Ja, da kaller vi den ikke ut lenger. Vi gjør ikke det. Nei. Jonny Omdal. Det er lov å være annerledes. Lev hverdagen med den hellige ånd. Lengter du etter den hellige ånds kraft og nærvær, så er dette boken for deg. Flott. Ja, nei, men da er vi godt i gang da, Terje. Skal vi bare spille en nok så lystig sang? Er det? Ja, det vil jeg si. Ja, så kan jeg si at dette bandet der, det kjenner jeg til. Sanctus Real, han hadde en låt som bare gikk rett i hjertet på meg. Det er ikke den du skal spille nå, men så nå er jeg faktisk veldig spent på hvordan dette låter. Ja, og det er Sanctus Real med Today, Tomorrow and Forever. Hør på denne her. Det var Sanctus Real det med Today, Tomorrow and Forever. Herlig lovsang der. Nå er tiden kommet til å ønske velkommen til en prominent gjest, vil jeg si, og det er vår alles kjære pastor Thomas Åleskjær. Hjertelig velkommen til deg. Tusen takk. Du, navnet, det skjemmer ingen, Thomas. Det snakker vel for seg selv, men allikevel så må jeg jo gjøre en introduksjon. Hovedpastor Thomas Åleskjær, han er pastor over 7 menigheter, altså OKS teller 7, hele 7 lokasjoner, 6 i Norge og 1 i utlandet. I tillegg så er han en eminent stand-up-komiker, svært eloquent, filosofisk anlagt og opptatt av samfunnsvitenskapelige spørsmål. Det er ikke helt feil det, Thomas? Det er ikke helt feil. Når du først sa at du hadde en prominent gjest, så lurte jeg på om det var noen andre her. Jeg føler meg ikke så prominent, men mye av det du sa stemte. Og for ordens skyld så kan jeg si at det er 7 avdelinger i Norge, og i tillegg har vi da
2-3 avdelinger i Mexico. Ja. Wow, det var større enn jeg trodde. Og dette springer faktisk ut av Lillemor og Åge Åleskjærs lydighet, kan man vel si. Ja, absolutt. Det vi står på skuldrene av det som, ikke bare de, men også mange av deres teamet de hadde rundt seg, og av den generasjonen som vi står i stor takknemlighet til for mye av det som vi får lov å bygge på i dag. Det basert på offer og tro og valg og guts som både mamma og pappa, men også hele den generasjonen hadde. Ja, det er herlig. Og det som jeg også vet, det er at det teller også inn en barne- og ungdomsskole og et barmhjertighetens hus, Mercy House, og i tillegg gode relasjoner med Lillestrøm fotballklubb. Det her er bare noe av det utstrakte arbeidet dere er med på, Thomas. Kjempestolt, og en så stor menighet og flokk, det skal man vel leite lenge etter. Hvor lenge har du vært pastor? Du er jo gift med Katrine, og dere har tre barn sammen. Hvor lenge, når overtok dere etter Lillemor og Åge Åleskjær? Ja, altså først så var vi jo menighetsplantere. Når jeg begynte som menighetsplanter, var jeg faktisk 24 år og singel. Og så var på en måte, det var vel i 2006, da var jeg 26 år, så ble den plantingen en realitet. Så var jeg pastor der i 6 år, før det var i 2012 da, at jeg og kona Katrine tok over OKS-kirkene. Etter en lang prosess med mye tankekjør og frem og tilbake og opp og ned, men det er jo da cirka 11 år siden at det skjedde, og så var vi pastorer da i 6 år før det da, så 17 år til sammen. Flott. Og apropos det å ta over etter sin far, det er jo sikkert en prosess, og vi tror jo absolutt at det ligger en kall og en utvelgelse over ditt liv, men det har vel ikke vært helt, hva skal jeg si, soleklart for deg, eller har det det, siden du var barn ung? Nei, på ingen måte, og det var egentlig, jeg vet det kan høres litt sånn klassisk ut, men det var et tidspunkt når vi hadde fått spørsmålet om å gå inn i den rollen, hvor egentlig jeg roper til Gud og sier at vær så snill, finn en annen person, og hvis den personen dukker opp, så skal jeg være en glimrende nummer to, og jeg skal tjene og være lojal og overgi meg til det, men jeg ønsket ikke å gå i fars fotspor på den måten. Det var mange grunner til det, men en av dem var nettopp det familiære, hvor jeg var litt sånn redd for å gå resten av livet for å måtte svare for meg på dette her, og føle at jeg tilrøvet meg noe på grunn av familieforbindelse, og som ikke på en måte var ønsket, eller noe som var klart for omgivelsene, og så videre. Men til slutt så tror jeg faktisk på en måte at Gud viste meg at det var mest arroganse. Det jeg trodde var litt sånn ydmykhet, og nei, jeg skal ikke ta noe plass, og så fant jeg til slutt ut at det mest ydmykende jeg kunne gjøre var å ta et steg i frimodighet. Herlig, og det er vi veldig takknemlige for og veldig glad for i dag. Og jeg er jo så heldig å være medlem i Romerikskirken, som det heter nå, som ligger oppe på Kjeller. Og ja, jeg er bare skikkelig stolt over menigheten, for å si det på godt norsk. Ja, det er vi som er heldige som har liv da, og det skal dere tro på. Det er en blessing, virkelig. Nei, men altså, ja, fra spøk til halvor, holdt jeg på å si her. Altså, det er en flott menighet. Det er en bibeltro menighet. Det er en troverdig forsamling også, som har støttet, tenk bare det, å kunne være med og støtte far, og så fortsette å være der. Det er jo folk som har faktisk stått sammen med dere i over 30 år. Det er jo også veldig stort å kunne tenke etter på det. Ja, vi har mye å være takknemlige for, og selv om det kommer jo stadig nye generasjoner, og det er jo mennesker her selvfølgelig som ikke kjenner liksom hele røttene og historien på den måten, men det er fantastisk at de kan sitte side om side med folk som, tror jeg da, viste at de ikke først og fremst var overgitt til en person eller en pastor, men at de var overgitt til Guds rike. Selvsagt overgitt til en visjon, men at det ikke var personknyttet, eller at det var en slags
at man hadde gitt seg til Åge Åleskjær, men når det ble et generasjonsskifte, så viste hele den generasjonen, synes jeg, at det som bodde dem var et hjerte for Guds rike og for Guds menighet, og selvfølgelig må man ha tillit til de som leder, men det er sunt når man kan se at det ikke står og faller på hvilket navn som er øverst. Så all heder til den generasjonen som har et sånt både bønnehjerte og hjerte for Guds menighet. Herlig. Og det som jeg vet, jeg har jo litt innblikk i litt tall, og vet at det blir frelst folk hver eneste søndag faktisk. Er ikke det herlig, Thomas? Ja, det er det beste. Det er drivkraften og motivasjonen mitt i alt vi står i, og av og til en del praktiske ting og litt organisatorisk og alt det man holder på med fra mandag til søndag, så er det å se mennesker komme til tro, det er bare, ja, priceless er ordet. Og det må jeg si at i 2023 så har vi virkelig sett, ja, jeg er lei av å snakke om pandemien, men etter pandemien så var liksom terskelen litt sånn høy kanskje for folk å innvende nye, når man må registrere navn og legge igjen liksom, ja, det ble litt mye styr noen ganger for å bare registrere seg på gudstjeneste. Men nå ser vi både nye mennesker komme, og det er utrolig gøy når de samme menneskene som rekker opp hånda på at de er på gudstjeneste for første gang, er de samme menneskene som senere i møte tar imot evangeliet. Det er det er drivkraften vår. Herlig. Og nå apropos organisatoriske, hva skal jeg si, utfordringer og styrker her, så braker det løs i kveld for en herlig konferanse oppe hos dere. Ja, det gjør det. Kribler litt i magen nå, altså. Det gjør virkelig det. Så det er 48 timer kraftpakke som begynner i kveld klokka 7, og da har vi en svensk-spansk pastor som skal tale på åpningsmøte, og vi gleder oss til å være vertskap og ta imot gjester fra 4 kontinenter og fra noen titalls ulike kirker, og selvfølgelig ikke minst våre egne folk i OKS da. Ja, jeg ser nærmest på det som en festkveld, og en fest, som du sier, 48 timer kanonade, var et ord du brukte, et ord jeg ikke hadde hørt før. Men altså, det er noe dere har holdt på med en stund, lederkonferanse. Kan du ikke fortelle kort om det? Jo, det er jo også en konferanse som tilbake til opprinnelsen ble startet av den generasjonen av min far, pastor Åge, da. Men den har tatt litt annen form de siste årene, hvor kanskje vår, i motsetning til vår sommerfestival, som er veldig utadrettet, veldig misjonal og veldig mot nærmiljøet og barn og ungdommer og folk her i nabolaget, så er lederkonferansen, den er fokusert på kirke, Guds rike, tjeneste, ledere, medarbeidere. Selv om det heter lederkonferanse, så tenker vi at det er for hele menigheten. Men den er helt klart fokusert på litt mer internt på en måte, selv om vi ser det kommer eksterne besøkende til lederkonferansen nå, og kommer til tro, så er fokuset er Guds rike, å inspirere, hjelpe, veilede og medarbeidere og alle som brenner for Guds sak. Og så har vi håp om at det skal være en skikkelig ladestasjon, at folk kan gå derfra med både noen praktiske verktøy, men også skikkelig fylt opp. Og vi tror på den hellige ånds nærvær, vi tror på forbønn og betjening, og at mennesker kommer til å gå derfra med håp. Nydelig, nydelig. Og i år så har dere valgt temaet videre. Kan du ikke fortelle kort om hvordan kom dere til det ordet eller det temaet? Ja, det var litt teamarbeid faktisk, selv om ofte så kan det hende at jeg har en retning på hjertet som jeg formidler. Men jeg vil si at årets tema var skikkelig teamwork. Så vi har jo noen nydelige, dyktige sjeler i produksjonen og så videre. Så vi kom på det tema videre, som baserer seg litt på, det er ulike tekster man kan basere seg på fra Bibelen, men Paulus sier, jeg glemmer det som ligger bak, strekker meg etter det som ligger foran. Når Israel står litt sånn i en spenning mellom å skulle gå videre med et hav som sperrer for dem,
Men historikken og Egypt bak dem, så sier Gud til Moses, si til israelittene at de skal dra videre. Og så tenker vi litt sånn at for kirken og for mange troende og mange ledere også, så er det sånn at midt i at det skjer masse bra, så er det mange som også forteller at det har vært litt slitasje. Det har vært for en del litt vanskelig å mobilisere frivilligheten etter pandemien. Fortsatt noen liksom etterdønninger av det, og i tillegg litt sånn uro på andre områder. Noen skuffelser, noen ledere som har skuffet oss, og noen liksom globale spenninger, og selvfølgelig uroen som er i verden. Men nå tenker jeg kanskje også på for menighetslivet, så er det en del sånne ting som ligger bak. Og det er ikke at vi skal ikke snakke om ting eller feie vanskelige ting under teppet, men vi tror samtidig at den hellige ånd sier til sin menighet å se fremover. Guds ord er, du ser et mønster veldig ofte når Gud taler til mennesker, både i det gamle testamentet og nye testamentet, så er det forbløffende hvor fremoverlent Gud er. Også når folk har vært gjennom smerte og folk har vært gjennom ting, så leder Gud hjertet fremover, og det er liksom spiriten bak konferansen, at vi løfter blikket og se og bevege oss videre i det som ligger framfor oss. Amen. Og for folk som har lyst til å ta del i denne lederkonferansen, denne festen, disse kanonadene. Det er et fotballuttrykk da, som man sier kanonade, det er når det liksom et lag får 5-6 skudd på mål etter hverandre, da er det en kanonade, så det er der ordet stammer fra. Morsomt. Og det er fortsatt mulighet å komme i døra, men også kanskje å melde seg på nett, Thomas? Ja, de aller fleste er forhåndsregistrert, så vi er vel en 450 forhåndsregistrerte som er der enten alle dagene, men det går også an å komme i døra, helt klart. Det er sånn at når man forhåndsregistrerer seg, så er det også en betaling, men alt det går an å gjøre i døra hvis man ikke har fått summa seg til å gjøre noe registrering. Så man er velkommen når som helst de 3 dagene her. Herlig, herlig. Og Thomas Åleskjær og Katrine Åleskjær, vi bare velsigner dere i Jesu navn herfra og ønsker dere all mulig lykke og herlig Helligånds nærvær på denne konferansen og videre i livet. Og da skjønner dere kanskje hvorfor dere som bor i omegnen Oslo og Lillestrøm, dette er virkelig en menighet å satse på og melde seg inn i. Jeg måtte bare slå et slag nå på slutten, Thomas. Tusen takk for det, Liv. Vi brenner for Guds menighet på den lokale kirke på et hvert sted. Men vi tar imot de gode ordene og din velsignelse. Tusen hjertelig takk og lykke til i kveld på åpningsmøtet. Tusen hjertelig takk. Herlig der å høre fra Thomas Åleskjær, og vi bare ønsker de masse velsignelse over alt det de står i jobben for Guds rikets fremgang. Da spiller vi Corey Asbury med Sparrows. Det var Corey Asbury det. Sparrows heter den låta her. Vi har i disse dager hørt om vekkelsen i Vigeland, men vekkelse har jo skjedd før også. Og en av dem som har vært med på det, det er deg det, Jonny Borge. Du følger vel litt med på vekkelsen på Vigeland du også? Jo, ja, det er veldig interessant å følge med og se hva som skjer. Mm. Du, fortell litt om deg selv så folk kan, om ikke hele verden kjenner alle detaljene hos deg, så kan du i hvert fall fortelle litt om deg selv. Hvem er du? Ja, hva vil du... Når de ble frelst, eller før, eller helst? Ja, du kan fortelle hvor du kommer ifra, og hva du driver med, og du bør ikke ta hele foredraget, men... Neida. Nei, jeg kom jo opprinnelig litt ekstra bak besteforeldrene mine, var jo fra Borge i Østfold, da. Ja, det er flott plass, det er helt sikkert. Ja, det er fint, bra sted. Og så, jeg er jo født Hemnes i Høland, der jeg er født i 53. Mhm. Og sen så bodde jeg rundt omkring på forskjellige steder, mest nede i Ullensaker og sånn da. Men det som var viktigst for oss da, det var jo frelsen i 1980. 1980, da var du jo en ganske voksen du da. Ja, jeg blir snart 70 år. Ja, men du ble også frelst ganske voksen. Altså, du var nærmere 30.
Ja, 27. Ja. Stemmer det. Men hadde du noe kristen bakgrunn fra før da? Ja, det var sånn at foreldrene mine, de var tilsluttet Nonstad pinsemenighet, Betania. Ja, akkurat. Da var de besluttet, og jeg har jo medlemskortet til far min enda der da, og Bibelene, mm. Så jeg gikk jo på søndagsskolen da, fikk stjerner og fisker da, i den lille boka. Mm. Jeg var litt så snill gutt da. Mm. Ja, og så, men, så, har du noen bakgrunn fra det reiste? Jeg vet ikke hvorfor jeg setter deg i den forbindelse. Det kan ha noe med at jeg har hatt noe med deg å gjøre på Evangeliesenteret tidligere. Men er jeg helt ute og kjører når jeg sier det, eller? Neida. Reisende på begge sider. Akkurat. Så min mor var jo mor var søskemalen til Ludvig Carlsen da. Ja. Se her, ja. Da begynner vi å få plassert det her. Ja da. Da unnskyld. Da er det ikke så rart at du kjenner til vekkelse. For det har vel vært en spesiell vekkelse blant de reisende på den måten at de... Ja, hva skjedde egentlig? Du vet vel noe om dette? Ja, vi kan ta ifra... Jeg hørte jo rykter om da når Ludvig Carlsen ble frelst. Da vi jo kjente jo til... Han er jo nær slekt, da, så vi kjente jo litt til bakgrunnen. Og det var et under det at han og kona var frelst. Mm. Men også begynte det å skje noe på 1980 på Hamar. Jeg bodde da på et sted som heter Ottestad, og fikk høre det at det skulle bli... Jeg var og hørte faktisk på et møte nede i Eidsvoll, og virket der i første tid. Men så skulle det være et møte i Brumunddalen på Melkebarn, hvor en som heter Herman Carlsen som skulle komme. Mm. Ja, det var jo igjen søskemaren til kona mi, mm. så vi ganske inngifte effekta på begge sider. Mm. Men i alle fall så skulle det være møte på Melkebarn i Brumunddalen, og Herman han kaller da opp Ludvig Carlsen, og det begynte å brake løs da faktisk i Brumunddal på Melkebarn ganske så mye da, for å si det så, sånn. Så kan vi si at det var vekkelse med Ludvig, holdt på å si, umiddelbart? Ja. Han levde jo i det, vet du, han var jo så tent, så det var helt utrolig. Det gikk vel kanskje 4-5 år før egentlig virkelig eksploderte rundt den da på Hedmark-distrikt og rundt andre plasser. Ja. Og det var jo helt enormt, og så han fortsatte å ha noen møter i Brumunddalen, og så ble det jo da, det ble jo for lite, og så ble det litt støy, det ble mye biler, og så ble det Frelsesarmen i Brumunddalen, og Baptistmenigheten, og så ble det jo Philadelphia Hamar da, som ble da selve basen da, i den vekkelsen som var. Mm. Ja, holdt på å si, hvilken rolle fikk du i dette her, for du har jo vært forkynner i mange år. Ja, vi begynte jo å vitne med samme vi ble frelst, sånn som Ludvig gjorde. Mm. Og hvis ville jo, det som var litt interessant da, det var jo det at Ludvig var jo et forbilde til alle oss unge guttene da, både som Herman og Jim og Ludvig og alle. Det var nesten sånn som vi gikk som han, vet du, vi prøvde å preke som han, og... men det ble bare stress ut av det da, egentlig. Helt til vi begynte å forstå at vi måtte være originaler og være oss selv, sånn som Herren ønsket vi skulle være. Og da begynte vi å vitne alle mann, og jeg var kanskje den som var tregest å vitne, for jeg fikk liksom ikke til å vitne, det bare stod gråt, og... Men som jeg har sagt tidligere, under dyna, da var det bra. Ja, riktig, det. Så du fikk øve deg der da, etter hvert. Ja, det begynte å bli bra til slutt. Men, og nå har du vært i forkynnetjeneste veldig lenge. Ja, jeg begynte jo, Ludvig gjorde noe som egentlig, hadde jeg vært i dag så hadde jeg ikke gjort det. Jo, i dag hadde jeg kanskje gjort det, men da, det var bare 2 år etter jeg var frels, så sendte meg ned til Tomstad på Sørlandet, og så fikk vi kalt til å stå det som fast evangelistpar, jeg og kona da. Mm. Så Ludvig var sånn, han sendte oss av gårde, skjønner du. Ja, riktig. Du, jeg fikk en liten lapp her på venstre, snikende inn til meg nå. Romani-stevne, er det noe på gang? Ja, uke 31, da blir det på arena. Ja. Det blir jo veldig spennende. Tidligere hadde vi romani-stevne på 8, hadde det i cirka 17 år, og så nå er det 4. eller 5. året nå da, som blir på arena camping, uke 31. Er det sånn at du må ha DNA-test for å komme inn, eller? Ja, bare den himmelske. Bare den himmelske, det var betryggende. Ja. Det var betryggende.
Nej, det är öppen för det är öppen för alla. Ja, det är inte bara romande folk som kommer. Det är för ett enkelt det är ju evangeliskt centret. Ja. Det är inte alla som är musik som kommer då. Kommer alla. Nej. Det var gott att ha plats till fler där. Välkommen. Ja. Du väckelse, vad ska vi säga, si? Hur är det du har du själv stått I någon väckelse eller varit med på någon väckelse som du kan huska vid sidan av den typiska ska vi kalla romane väckelsen som var I Hammar distriktet? Det var jag vet inte om det var det kanske att jag var väl med på ett tillfälle var det var I en by och skulle ha 4 timmar undervisning. Jaha. När det gällde den helige ånd och nådegåvorna och jag var det faktiskt då de 4 timmarna blev till 7 veckor. Oj. Och vi upplevde då I överkant av 40 stycken då som sökte frälse. Ja, det måste ju kallas en väckelse. Va? Ja, det måste kallas en väckelse. Ja, jag syns det var det då egentligen så men det är ju detta vi bränner för att vinna själen för himlen då. Ja. Jag skönner. Du per idag, var är du henne? Vad gör du nu? Vad står du I? Ja, jag står ju som pastor I menigheten I Ringsaker bispemedhet I Brumunddal. Mm. Och så har vi varit med och rest lite runt och försöka bygga upp och tappa team och resa runt på. Vi jobbar samman med Jaren. Bispemedhet har haft en där möter och de har varit hemma hos oss och varit där. Så vi delar liksom på mötedagen och ser om vi kan få till lite ända starkare samhåll. Spännande. Ja, för evangeliet skall ut och vi önskar att folk ska bli väckta för vilket budskap vi har, vilka möjligheter det ligger I det budskapet för det är möjligheterna många. Det är det. Du Johnny, jag tackar dig för att du hade tid och anledning till att ställa upp för oss och fortælle lite om vad du har upplevt och det skulle sannolikt förundra mig om vi ringer upp en annan gång. Bare ring du. Det går greit, det. Flott og greit. Takk skal du ha, du. Så står vi på videre. Da blir det litt mer musikk. Stephen Stanley, Rest in the Father. Gjett om jeg gleder meg på den låten. Det rålåt. Da vi tilbake I studio. Og... Det en fantastisk flott sang. Ja, det en av dine favorittsanger. Altså. Yes, om du gjett. Det var første gang jeg hørte den. Bare, hva? Det bare noen. Det noen... Altså, jeg hører mye musikk. Det gjør jo de fleste av oss. Og jeg jo selv musiker, så kom akkurat den låta der, jeg bare, wham! Altså, så du vet at du skulle fått klemme av meg bare for at du har spilt låta. Stephen Stanley, det med Rest in the Father. Ja, men så tekst bra også da. Ja, veldig. Det det. Sterk tekst, sterk tekst. Ok, vi får gå videre I programmet. Vi kan ikke snakke om den som gjelder hele programmet, det går ikke. Nei, det går ikke. Men du Terje, vi pleier jo å ha en sånn sedvanlig rutine, at vi flagger for de som har dere, som hører på oss og ser på oss, som har bursdag. Gratulerer med dagen så mye. Gud velsigne deg. Og I tillegg så flagger vi for dere som gift og har bryllupsdag. Gratulerer og Gud velsigne dere så masse. Og så kan vi gratulere Magda og Malvin. Med navndagen. Yes, stemmer. Gratulerer Magda og Malvin. Gratulerer så mye. Må dere ha en kjempefin dag I dag. Litt sjeldent navn, for jeg kjenner ingen verken som heter Magda eller Malvin. Nei. Men jeg kjenner navnet, jeg har sett et navnet før, ja, ja. Men jeg kan ikke si at jeg personlig kjenner noen. Nei. Men sånn det. Det noen som heter det I hvert fall. Ja. Det noe spesielt som skjedde 11. mai I verdenssammenheng, Terje? I 1812, denne dagen, så Storbritannias statsminister Spencer Percival blir snikmyrdet. Oj, snikmyrdet. Ja, det jeg har aldri hørt om det før. Andre verdenskrig, 1945, da var jo egentlig krigen over. De siste kamphandlingene I Europa opphører da Praha-offensiven ebber ut. Yes. Det var altså, det litt rart å tenke på at det var krig etter krigen, men det var jo sånn, de hadde vel ikke fått det med seg da, vil jeg tro. Da det gjerne litt etterslep. Ja, og så det noe jeg husker som gjorde et vanvittig inntrykk på meg. Fortell. 1985, en brand under en fotballkamp på Bradford City, AFT-stadion, Valley Parade in Bradford. Jeg har vært I Bradford forresten en gang. Ta liv av 56 mennesker, de brenner rett og slett. De blir drept. Under en fotballkamp? Under en fotballkamp, jeg husker godt det der som skjedde, for de sendte, det ifra den, sendte bilder fra den kampen, det var helt forferdelig. Bradford, England? I Bradford, England, ja. Så det var rett og slett, jeg oppstod en brand på tribunen, og så klarte ikke, og så var det sånne gjerder, for du vet at folk kom ut på banen, ikke sant? Og så
For at, og da forstyrret den banen, så den satt opp gjerder så folk ikke skulle komme ut på banen, og så begynte det å brenne. Du vet, da var de gjerdene en tragedie. Det var jo helt forferdelig. Nei, så forferdelig. Det var i 1985, og det, etterpå det så ble gjerdene tatt vekk for godt. Aldri mer har det vært gjerder, så da får vi heller tåle litt forstyrrelse på kampen. Fæle greier. Ja, forstyrrelse på kampen. Men altså, apropos, vi minner om quizzen vår også, da. Det er jo noen dramatiske ting her som har skjedd i verdenshistorien og også i Bibelens historie. Ja. Og vi minner om hvordan døde Absalom, og dette var jo også en spennende tid med mye kamp og krig på den tiden. Ja, ikke minst så må jo ha vært mye familiedramatikk for David, sønnen hans. Liksom, vi tenker kanskje, ja, det skjedde, og så, ja, og så var det sånn, ikke sant? Og så dør sønnen hans på den spesielle måten da. Jeg bare tenker på, hvis jeg hadde vært pappa, ungene mine skulle dødd på den måten, eller hvis det er det som har skjedd, da, for det er klart Absalom var... Han opponerte mot faren sin. Han gjorde jo det. Og, han ville ta rike, rett og slett. Han ville, ja, rett og slett, så det ja, det er kanskje det første man må korrigere. Det er den opposisjonen som en sønn kan ha til sin far. Ja da, og bare den måten som David etterpå, min sønn Absalom, liksom det hjertet som denne mannen hadde for sønnen sin. Klart det. Du er glad i barna dine. Hvis du er normal, så er det sånn, tror jeg. Ja, klart det. Og kjenner du Gud, så tror jeg det er enda mer naturlig at du er sånn, tenker jeg da. Helt klart. Du, vi er glad i sanger her og her på kanalen, og vi vil gjerne spille noe som er inspirert av den hellige ånd, og det er også den neste sangen. Den handler om Guds fingeravtrykk, og den heter Fingerprints, og det er Dan Bremnes som synger den. Dan Bremnes med Fingerprints. Vi hadde en liten diskusjon her. Er han i slekt med den Bremnes som synger her sånn? Det klarte vi ikke å finne ut på denne tida. Kanskje vi kommer tilbake til det. Vi får se. Nå reiser vi til Israel. Israel er jo et land vi setter stor pris på, fordi vi vet at Gud har en plan med dette landet og dette folket, og han vil noe med dem. Og en som er der nede akkurat nå, han har bodd i Sverige, han kom fra USA, ja, han hadde fortelt meg at han hadde 4 pass. Rory Kay, how is your day today? Hello. Hello. It's awesome. I'm sitting under a fig tree in Jerusalem at my friend's garden on the top of Mount Zion. Okay, so you sit here. Ja, han sitter altså på i en flott hage hos i en dyr eiendom, det det han forteller. Okay, Rory, what is your business nowadays? I am having a company in Israel. Jag talar på svenska. Ja, ja. Jag har ett företag i Israel som heter Made by God. Alltså gjort av Gud. Och vi har allt möjligt ekologiskt. Men det är inte för pengarnas skull. För hela vinsten går till välgörenhet förutom 10% till mina barn. Men... och 10% till investerare. Men vi har också biblisk konst. Och Terje, jag har skickat dig några bilder på ett konstverk jag har gjort. Jag har gjort er förbundsarken. Alltså Paktens ark. Kan du visa det för folk? Ja, here is some pictures. Här är någon bilder. Okay, the Ark of the Covenant. Här har du paktens ark. Och det har jag gjort. Det är faktiskt mitt första konstverk jag har 7 år. Så jag är väldigt sen att komma igång med konst. Och jag hade hjälp från Israels främsta skulptör som hjälpte mig med min design. Och han hjälpte med det här. Och här ser du en liten som är bara 75 centimeter. Men vi har en stor som är... Israels största 24 karat guldverk som är 4 meter hög, precis som i Bibeln. Så den har jag fått förfrågan idag att kunna ha på tempel. Det är på Jardanit som är det här dopstället med Jordanflodet. Och vi får lite förfrågningar överallt. Folk tycker om det och det är jag väldigt glad för.
Det ger mig möjlighet att predika, att preka evangeliet. Ja. Så om du kan visa den plakat som jag har skickat. Jag vill gärna förklara det. Ska vi se vilken plakat detta här gäller då? Så plakatet är att jag jag hedrar min mor och far och andra. Men jag också nämner på det här plakatet. Kan du hitta det, Terje? Ja, vi sänder över plakat bara. Nästa bild, så får vi se vilka bilder. Vi har, du har... Och det är också att jag nämner de fem stora pakt med Israel i Bibeln. Okay. Det första, som ni vet, med Noah. Det var kovenant. Nej, inte den bilden. Nästa bild. Det bilden. Nästa den bilden. Andra pakt är med Abraham och Isak och Jakob. Och varför judar säger ja, pröv, Abraham, Isak och Jakob? Därför att Jesus har uppenbarat sig för Abraham. Mm. Jesus har uppenbarat sig för Isak och Itzik på hebreiska och för Jakob som kallades senare Israel. Mm. Och det är därför vi säger Abraham, Isak och Jakob. Och vad var pakten med Noah? Ingen mer översvämning, flod. Mm. Och regnbågen är tecken på det. Mm. Och vad var pakten med Abraham? Att han skulle ha så många arvingar att det skulle inte gå att räkna dem. Mm. Och det är att de skulle få landet Israel. Den tredje pakt som Bibeln snackar väldigt mycket om, det är Guds tio bud. Kan du visa lite fler bilder? Ja, tio bud. Du hade commandments. Det är väldigt viktigt att veta att Yeshua, Jesus, säger i det här bergspredikan att de här Guds tio bud, de gäller en. Mm. Och den som är störst i Guds rike ska undervisa om det här och leva efter det. Mm. Och den som är minst i Guds rike ska strunta i det. Så är det fortfarande för idag? Absolut. Det är Matteus 5, vers 17-20. Du kan titta sen. Mm. Sen är vers 21. Han ger ett exempel. Inte dräpa. Och sedan säger han, men i Guds rike, i det nya förbundets tid, är det mycket att dräpa, man ska inte ens kalla någon annan för dåre. Mm. Och i äktenskapsbrott nämner han i vers 7-28 att det är sagt från vem? Det är sagt från Gud till hela Israels folk när de kom ut från Egypten till miljontals människor. Ni ska inte begå äktenskapsbrott. Mm. Men Jesus säger, ni ska inte ens titta på en kvinna med lust. Mm. Och tänk på hur 90% av män i västvärlden fastnar i pornografi. Mm. Nej, Herren vill göra oss till ett heligt folk. Genom den ande av helighet som finns i oss. På hebreiska säger vi inte den heliga ande. Vi säger anden av den mest heliga. Mm. Han vill förvandla oss. Den fjärde pakt som Gud har gjort. Kan visa den nästa bild gärna, Terje. Har vi ett bild till här? Vi ser på den bilden. Fjärde pakt. Det är kom igen, try please. Det är pakten som Gud gjorde med David. Mm-hmm. Och kung David, Gud sa till honom, ja, den, Terje, den, det var perfekt. Om du kan göra det större för dem. Ja, det vill jag göra. Så den fjärde pakt, det är lite längre ner på bilden. Och lite det står ner, ja, på den fjärde att Mashiach, Kristus, skulle komma från David. Och den femte pakt, det är den nya pakten. Mm. Och det är, tänk att det här är från Gammaltestamentet. Mm. Det är från Jeremia och Ezekiel, där det står att Gud ska göra en ny pakt med oss. Med fyra löften. Han ska, nummer ett, instruera oss i vår sinne och skriva på vår hjärta. Han ska lägga Torah, som betyder på hebreiska instruktioner, i var sinne och i var hjärta. Nummer två, han ska vara vår Gud personligen. Mm. Nummer tre, vi ska lära känna honom, alltså vi ska bli bästisar, vi ska vara söner och döttrar till den levande Gud. Och verkligen, han ska se till att hjälpa oss så att vi lär känna honom. Och den fjärde löfte, den som de flesta tänker på, som egentligen sist i listan, att han ska tillge oss alla våra misstag och dumheter, och de saker som vi har gjort medvetet som kallas för synd ska han välja att inte komma ihåg. Fantastisk. Wow, vilken ny pakt. Och den här som du sa, om du går bak till bilden, Terje,
I bilden ser ni inte bara ett plakat, men ni ser det som fanns in i förbundsarken. Nej, den andra bilden, tack. Ja, andra bilden. Den sista som ni hade upp. Det var manna-pot. Ja, manna på hebreiska, där. Stanna där, tack. Till höger ser ni, till höger ser ni den gillarna manna-pot. Och manna-pot, den Gud försidde för sitt folk övernaturligt. Och förstås vill han göra det i Guds rike också. Mm, mm. Och jag ska återkomma till en historia om det. Men manna-pot, vet ni vad manna betyder? Ma på hebreiska är vad. Och na är detta. Vad är detta? Ja, jag väl, ja. Och sedan ser ni lite. Nej, ni är för snabba. Ja, tillbaka till bilden. Jag väntar på er. I mitten där ser ni Arons stav. Now, det var så här att Mose hade släktingar som hette Kora. Och de utmanade honom. Och vem tyckte han att han var? Att där till vänster är det här bild på Arons stav. Och vem tycker du att du är? Och Mose visste att det här blir trubbel. Och Gud ville utmana Mose ville inte det. Men istället marken öppnades och svällde upp hela Kores släkt. Och sedan Mr. Rory. Gud till ledare för de 12 stammar. Lägg era staver framför mig och den som jag har valt, dens stav ska blomma med fullmogen mandel. Och förstås den här upprör var emot både Mose och Aron. Och sedan nästa dag Arons stav hade blomstrat med mandel. Och till sist och Guds 10 bud är skrivet på framsidan och baksidan. 2 gånger. Och den första ord, de första 6 ord som finns på den Guds 10 bud, det är Guds autograf. Alltså hans handteckning. Du, Rory. 5 ord på norsk. Och ni ska inte ha några andra gud inför mig och så vidare. Så tack att du lät mig babbla på. Jag visar en bild som du kan också visa om du vill av en tjej som heter Katja som jag ledde till tro idag. Hon gav sitt liv till Jesus idag. En judina från Ryssland. Hon hade gått och tänkt på självmord i flera år. Hon hade köpt alla droger för att ta livet av sig för en månad sedan. Och den heliga ande manade mig för en månad sedan. Du vet, jag försöker leva heligt och ren. Jag flörtar aldrig med tjejer. Men Herren sa, titta i den här tjejs ögon några sekunder. Och jag gjorde det. Och jag förklarade henne först, jag vill bara vara en stor bror. En vän, det är inte romantiskt, men jag upplever Guds ande vill att jag ska titta på det. Så jag tittade på henne och hon lät mig göra det. Och sedan hon förklarade för mig senare att hon hade tänkt att ta livet av sig denna dag. Men för hon trodde att ingen såg henne. Nobody saw her. But God saw her. Rory, the time has gone for us. So the time is out. En månad senare, hon gav sitt liv till Jesus på väg till det här intervju. Halleluja. Ja, det är flott. Det är stort. Rory, jag har följt upp här. Och en sak till, Terje. Här är min arbetssak. Så när jag är med ortodox juder, just bakom det här trädgården, är det här största rabbi-träningsskolor som heter Diaspora Yeshiva. Det är 11 bröder som äger det här leasing på 67% av hela Sionsberg. Okej, Rory, vi må avsluta nu. Tack. Då tror jag vi enkelt och grejer. Vi är med många gånger här, kommer och sjunger på det. Tusen tack till dig, Rory. Jag har sjungit här med Kotell, alltså det här. Vi må bara köra vidare, vet du. Bara slå av. Då tror jag vi sätter på lite musik. For han hadde mye på hjertet, det I hvert fall helt sikkert. Joshua Aaron, Salvation is your name. Vi
ja, der var vi herlig tilbake der. Ja. Da har vi vært i Israel på alle mulige måter, både musikalsk sett med Joshua Aaron og Salvation is your name, men også der hvor vi snakket med Rory. Vi skal videre i sendingen vi, og vi ønsker å sette over til vår kjære naturfilosof, og denne gangen så filmer han fra Hallingskarve. Se på den her. Naturfilosofen. Hva skal man dele fra fjellet da i disse tidlige mai-dagene? Ja, vi jo snart i midten av mai nå, og været har skiftet. Det har vært masse regn, og nå det tåke i hele fjellheimen. Det veldig dårlig sikt. Hele Suddendalen ser du ikke lenger av bare tåke. Så slik det. Men naturen den våkner og spettene trommer, og vi har sett noe litt merkelig også når vi reiste ned på butikken i går. Så passerte vi noen jorder og noen seter oppe i line, og så sier kona med det at se på de dyra der oppe. Det var jo ikke noen dyr, men det var ganske store fugler, og det var traner. Så vi svingte selvfølgelig inn på en sidevei og fikk fram kamera. Og så tok vi noen bilder av disse store, staselige tranene da, som spankulerte der en 100-150 meter ifra oss. Det ganske voldsomme fugler, og flott å se sånne store flokker også. 22 i alt. Men de riktig gode bildene ble de ikke, for det kom snart en bil i motsatt kjøreretning oppi fra åsen, og da la dem på vei med høye skrik, vet du, disse store, staselige fuglene. Så slik det. Vi må kjøpe øyeblikkene, og da det jo kjekt å ha et lite fotoapparat i baksetet. Så kan man i hvert fall dokumentere det man har sett, selv om kvaliteten ikke alltid like bra. Ja, det var herlige naturbilder der, både traner og andre fugler. Det så flott med naturfilosofen Hans Jakob Bekken som viser oss vei ut i naturen, så det vi kjempeglad for. Og der var det fra Hallingskarve, der øst møter vest, og vi bare velsigner dagen der oppe, selv om den så litt grå og trist ut. Vi ønsker å spille god musikk, som sagt, og Newsboys, det vår neste gruppe, en gammel salme der som rocket opp, I Surrender All. Det var Newsboys, det med I Surrender All, herlig. Vi får minne om quizzen vi da, og denne gangen så har vi et nok så dramatisk spørsmål. Hvordan døde Absalom? Og vet du svaret på det, så sender du det til 2210 med mobilen din på sms, mellomrom, eller kodeord MPD, mellomrom og svaret på spørsmålet, og så legger du også ved ditt navn og din adresse, slik at vi får sendt denne boken til deg. En herlig bok, en herlig premie, skrevet av Jonny Omdal, en ung og lovende pastor fra Sørlandet, som skriver om «Lengter du etter den helligånds kraft og nærvær?» Lev hverdagen med den hellige ånd. Det lov å være annerledes. Denne boken illustrativ i forhold til å ha spørsmål og svar i slutten av hvert kapittel, og også så gir den tekst hvis du vil lese mer om tema. Så dette en bok som du kan arbeide deg igjennom og bruke som en oppslagsbok også. Jeg tenkte jeg skulle lese litt av en salme. Og da har jeg funnet veien til salme 34, vers 4. Pris Herrens storhet med meg, og la oss sammen opphøye hans navn.
Jeg søkte Herren, og han svarte meg. Han fridde meg fra alt det som forferdet meg. De så opp på ham og strålte av dere av glede, og deres ansikt rødmet aldri av skam. Denne elendige ropte, og Herren hørte. Han frelste ham ut av alle hans trengsler. Og dette kan være et vers til oppmuntring for dere som hører på. Og vi håper dere tar med dere Bibelen, Guds ord, i hverdagen, fordi her er det mye godt for sjel og ånden til oppbyggelse. Da tar vi en ny sang, vi, og vi går til Planet Shakers med Beauty for Ashes. Ja, det var... Planet Shakers? Jeg var ordentlig i liv i dem. Ja, det var det. Ja, det er synd at vi ikke kan få vist dem hele tiden. Jeg skulle akkurat å si det. Det er litt trist at ikke vi får vist musikkvideoene, men for dere der hjemme så spilte vi Planet Shakers med Beauty for Ashes. Så gå inn og ja, bare ta imot forslagene vi har til lovsang og herlig musikk her. Riktig, og så finnes det jo dem på YouTube, så du kan se dem da helt uten våre effekter oppå. Absolutt. Og hvis du lurer på hvorfor det sånne effekter, så er det går på sånne rettigheter og sånne ting. Det er det går på. Vi har fulle rettigheter til å spille låtene, men vi har ikke alle rettighetene på plass når det gjelder videoene. Derfor så må vi bare gjøre det på den måten. Så sånn er det. Men du, jeg har snakket litt tidligere i dag om vekkelse. Vekkelse, ja, det er på trappene. Ja, vi har jo også, det finnes jo en stor, altså det som kalles for en vekkelse, de kaller det en gammeldags vekkelse på Vigeland. Ja. Har du noen gang vært borte i det før? Nei, jeg tror ikke det faktisk. Nei, men du har jo hatt en oppvekning i ditt eget liv. Det har jeg så absolutt. Ja, så vekking, og godt var det. Ja, og vekking, det er jo, vekkelse kommer av ordet å vekke. Ja. Altså, du våkner. Og det har jo rett og slett med at du bevisstgjøres hva du gjør. Så en vekkelse der nede, så er jo det veldig spesielt. Nå plutselig dette blir en hel bevegelse, og det kommer 800 på møte i en liten bygd. Ja, og hele bygda kommer. Ja, rett og slett. Så det er klart det er veldig spesielt. Det er herlig, vet du. Og så... Men det noen ganger så skjer vekkelsene på en litt annen måte, langsommere. Det som også interessant for eksempel jeg leste i et av disse store avisene at Imi-kirken i Oslo har jo vokst voldsomt. Det stemmer. Og der, så det er også en slags vekkelse på, absolutt, på gang. Absolutt. Men, og jeg vet jo at for noen så er ordet vekkelse liksom nesten skremmende, fordi de tenker suggesjon, manipulering og det ene med det andre. Men det går ikke an å drive og suggerere folk i det lange løpet, skjønner du, det nøtter ikke. Hvertfall ikke når den hellige ånd kommer. Nei, men altså folk, du, alt blir satt på prøve, ja. Også en vekkelse. Ja. Du blir satt på prøve. Mener du noe med det du driver med, eller er dette bare fake, eller later du som? For det er jo det, altså, alle har lyst til å være med på det som er moro, og det som er litt inn, og det som er populært. Men hvis du vekkes i hjertet ditt, så blir det satt på prøve det du står for. Det gjør det. Og det er klart, allerede fra Jesu tid så var dette dramatisk. Den som bekjenner meg, bekjenner jeg. Sant. Og det var ganske radikalt, altså, og det kostet det. Og, jo, å si at det var en Jesu etterfølge var ikke på den tiden veldig populært. Det var ikke derfor du sa det i hvert fall. Nei. For det kunne være ganske kostbart. Og senere så ble det jo enda verre. Det kostet jo ofte livet til folk. Men flere som døde, flere kom. Så det var jo helt voldsomt hvordan det der virket. Men jeg har selv vært med på, da jeg var ung gutt, så var jeg med på en sånn vekkelse. Hvor var den da? Det var i Saltnes i Østfold. Jeg bor i Råde, og Saltnes er ikke så langt fra der jeg bor. Der var jeg på Klippen Saltnes, der var det vekkelse. Oi. Arne og Egil holdt på. Arne og Egil? Ja, Arne og Egil, husker jeg, hadde den vekkelsen. Sangevangelister, var det det? Det var sangevangelister, ja. Ja, jeg har hørt om det. Har du hørt den sangen «Ja, se Gud bakom alt som skjer»? Jeg har hørt den på svensk, jeg, først. Ja, nei, den... «Ja, se Gud bakom alt...» så «Jeg ser», sa han. Ja, «Jeg ser, altså, jeg ser Gud bakom alt jeg ser». Ja, ja. Men det første jeg hørte den sangen, det var med Uffe Kristiansson. Og det var en nydelig sang. Så tenkte jeg, dette var vakkert. Hvem i veien er som har skrevet den? Ja. Jo, det var Egil Solheim. Norske var de da. Ja, norske. Ja. Arne og Egil som da hadde vekkelser på den tiden. Tenk det. Skal vi gå til en svensk sang da? Ja, har du det noe på liggende så setter vi i gang. Skal vi sveive i gang grammofonen? Sette på plata. Ja. Livets sol lovsang. Kom, helige ande.
Det var Livets Ord lovsang, det kom helige ande. Vi skal ta en rask titt ut i den store verden, og akkurat nå så henter vi en liten melding fra Norge i dag. Islamister på Gaza har skutt 350 raketter mot Israel. Etter at Israel tok ut tre terrorledere har 350 raketter blitt skutt mot sivile som en hevnaksjon. Nå pågår forhandlinger om våpenhvile mellom Israel og terrorgruppen på Gazastripen, mens rakettene fortsetter å komme. Det er, som holdt på å si, som vanlig, intet nytt fra fronten, ble det sagt under Første verdenskrig, og så var det ikke annet enn død og fordervelse. Det er vel nesten litt sånn følelse du har her, at dette er vi blitt så vant til, at vi nærmest kan si intet nytt fra fronten. Men for de som bor der, så må det oppleves på en helt annen måte. De som opplever dette her, at disse rakettene kommer, det må oppleves både skremmende og truende og fryktelig farlig. Så trist er det. Men det var det. Mens vi venter på flere gjester, vi har jo det sånn her på at vi får gjester via nettet, og da må de logge seg på og komme inn, og så har vi gjort noen avtaler, og så er det litt sånt nå, og da bruker vi å fylle tiden litt noen ganger når vi venter på at folk skal komme på. Men jeg tror vi skal gå litt videre med litt mer musikk. Mac Powell, Joy of the Lord. Joy of the Lord. Mac Powell, Joy of the Lord, ja. Du, vi sitter her og prøver å, vi venter på Donald Bergegaard. Vi gjør det, og vi skal og, så gjerne ha med han, og han holder seg i Amerika, og det er et helt annet tidsrom. Ja, det er kanskje der han er. Jeg er faktisk ikke helt sikker på hvor han er akkurat nå. Nei, han er på veien i hvert fall. Ja, det var han. Og så hender det jo at vi kan ha noen tekniske ting, så han har vært på, og så har ikke vi oppdaget det, og så det ene med det andre. Han skal prøve en gang til, men i mellomtiden så må vi prate litt. Vi minner om quizzen, Terje. Gjør det, ta quizzen. Vi har stilt et fryktelig vanskelig spørsmål nå. Mm. Jeg litt spent på hvor mange der som svarer på den, altså. For ja, at, skal vi slå opp og se? Det kan jeg gjøre, faktisk. Så det er litt spennende. Det som er gøy, det er jo å lese den fortellingen i Bibelen. Det er jo det som er gøy. Altså at man kan virkelig få innsikt i hvor Guds natur gjennom å lese den historien. Mm. Men da ser jeg at vi har vår neste gjest på tråden her. Jeg lurer på om vi kanskje skal ønske henne velkommen. Da tar du en prat med henne. Ja, det gjør jeg. Og så ser vi hvordan det barker i vei med selveste Donald. Ja, da ser vi hvordan det går. Vi prøver. Camilla Olsson, ja. Er du her? Ja, jeg er her. Så herlig, og hjertelig, hjertelig velkommen til Norge, og velkommen til deg. Takk så hemskt mycket. Takk. Du, ja, så var skönt, måste jeg vel si, ja. Vad härligt. Du, jeg er jo så heldig å få hørt deg gjennom denne konferansen som du skal tale på, lederkonferansen i Romerikskirken på Kjeller. Der skal du dele Guds ord og kanskje noe du har gjennomlevd. Jeg må jo, altså våre lesere, altså våre seere og lyttere må jo bli kjent med deg litt. Kan du ikke fortelle litt om hvem du er? Ja, absolut. Som sagt, jag heter Camilla Olsson, gift med Anders sedan 27 år tillbaka i tiden. Vi har tre barn. Jag är pastor och lärare. Har byggt kyrka i många år i Sverige. Rest en del i Norge genom åren. Vi har byggt kyrka på flera platser i Sverige. Framförallt var det 13 år vi var i Göteborg och byggde upp en kyrka som hette Connect Church. Och som numera är Hillsong då. Så när vi har rest i Norge så har det varit mycket utifrån under de åren vi var där. Nu har vi gått vidare, så just nu bor vi i södra Stockholm och bygger en kyrka där som heter Södertörnkyrkan där vi är pastorspar. Jag är också lärare till yrket, har varit lärare i många år, så jag jobbar deltid som lärare och deltid i kyrkan då, numera. Och sen har jag skrivit en bok som jag skrev som kom ut i Sverige för exakt 3 år sedan faktiskt, och som kom ut precis när pandemin hade slått till faktiskt, och den kom i en bra, eller en väldigt speciell tid förstås, som det var i Sverige och överallt, där både människor hade mycket att bearbeta och prata om, och
Så min bok har verkligen, ja men den sålde väldigt mycket i Sverige. Jag har fått väldigt mycket uppmuntran och har varit till hjälp för många, så kan vi säga. Wow, så flott. Jag vet inte om jag ska säga mer. Men... Ja, jo, och det är helt säkert väldigt mycket mer också att berätta om dig och deras tjänste. Vi är så heldiga att vi har denna boken och visa fram här. Og gjennom alt. Den har blitt gitt ut på Hermon forlag også ganske nylig. Og denne boken gjennom alt. Camilla. Ja? Hva er opptakten til at du har skrevet denne flotte boken? Jo, men det, man kan säga at når jeg har gått igjennom saker i, framförallt under mina unga år när jag var strax efter 20 så gick jag igenom en säsong av psykisk ohälsa. Men det här var på 90-talet när man inte pratade om psykisk ohälsa. Man fanns inga, nästan inga böcker att läsa om det. Eller det skulle jag säga att det inte fanns. Det fanns ingen kristen, liksom ingen undervisning om det utifrån att även kristna människor kan gå igenom säsonger som är tuffa. Där man kan ha ångest och där inte alltid bara förbön eller bön och fasta gör att det försvinner på en gång utan att det finns faktiskt saker som man ibland behöver bearbeta, som man behöver arbeta med. Och det var så att jag var ju med om en vändning i det här då, för det här är ju 1999, så det är länge sedan, förra årtusendet faktiskt. Och då var jag med, jag upplevde hur det vände i mitt liv och hur jag... med hjälp av liksom bön, förbön, ordet, promenader och terapi och mycket annat kom ut på andra sidan av det här. Och det har ju blivit ett vittnesbörd för mig. Men under många år så pratade jag inte om det här. Alltså jag och min man visste ju om det, några nära vänner, men jag pratade inte så mycket om det. Jag gick ut, vi var ju igång i tjänst, hade alltid varit det och gjorde det. Men jag var nog, dels var jag rädd att det här liksom helandet liksom, eller den här upplevelsen skulle kanske försvinna, eller jag var rädd för att liksom dela det för mycket. Men många år senare sen så började jag prata om det när jag predikade. Jag kunde dela mitt vittnesbörd i predikan och så vidare. Och ytterligare många år senare så hamnade jag i en situation när vi precis hade lämnat Göteborg och jag hade några månader, jag hade lite space, jag hade mer tid och jag kände att nu ska jag skriva ner min berättelse. Och det började jag göra då 2019 kan man säga, den vintern och så 2020 då. Och i mars slog pandemin till och då var jag precis i slutfasen av boken då, så sista kapitlet handlar om det. Och jag kan ju säga att det var liksom en väldigt lång vånda för mig. För jag tänkte, för det första tänkte jag, vad kan jag dela? Vad är det som kan vara intressant med mitt liv? Liksom, för man tänker ju lätt så. Men ju mer jag började skriva så märkte jag att jag har verkligen någonting att berätta. Och jag delade det då med Sjöbergs förlag i Sverige. Och blev jätteintresserad av att vi vill ge ut den här boken och så vidare. Och så att boken heter ju Genom allt, en bok om psykisk ohälsa, drömmar och identitet. Och den handlar faktiskt om det. Den handlar om liksom, man får en blick in i min vardag när panikångesten var hade ett starkt grepp om mitt liv i 2,5 år höll det här på innan jag liksom, innan det vände, innan jag kände att nu vänder det liksom. Men också då om hur drömmarna och hur min identitet formades väldigt starkt under de åren och hur drömmarna tog mig liksom igenom och liksom när den heliga ande får blåsa liv i de drömmar vi har och hur liksom Guds tankar med oss kan bli en del av oss även om vi går igenom situationer som är svåra. Och jag kände väl att jag kände ett behov av att få dela med mig om det för att inte människor ska fastna i den här liksom säsongen som är svår. För jag tror att många går igenom svåra säsonger någon gång i livet. Men en del liksom slår läger där och blir kvar där. Och det kan både bli en ursäkt liksom att inte gå vidare. Men det kan också bli att man inte vågar drömma igen. Eller man vågar inte tro igen. Så
så min bok är ju en uppmuntran. Den är liksom absolut en igenkännelse för väldigt många liksom av svåra saker och ångest och tårar och sorg. Men den är också en uppmuntran att den är liksom lättsam i sin ton för att därför att jag har sett Gud göra mirakel i mitt eget liv. Och så. Mm. Härligt. Helt härligt att höra, Camilla. Du har ju varit med och bryta stigmar, vill jag väl säga, si, i förhåll till psykisk uhälsa bland oss kristna. Ja. Men också bland ufrälste så vill jag tro att denna flotta boken har blivit sålt. Kan du säga si lite mer om vilken välkomst boken har fått bland ufrälste? Ja, precis. Den har verkligen blivit brett använd då. Så som du säger, alltså givetvis bland både ledare, pastorer, men människor i allmänhet i alla möjliga åldrar. Men även så har ju jag, har vi släktingar och vänner. Jag har folk som har köpt den till någon i sin, någon vän som inte mår bra. Den har spridit sig till till många olika människor som inte har kyrkvana, och det blir givetvis en bok av hopp. Det jag skriver är ganska lättsamt. Det är paralleller och berättelser som delvis är liksom lättsamma. Så jag tror att även om du inte är en bekännande kristen så finns det absolut väldigt mycket positivt. Och är det något vi behöver nu i våra länder är det ju hopp. Hopp och liksom glädje och tro på framtiden. Så det finns flera berättelser. Jag hade någon tjej som hade läst den här, och hon har inte liksom haft ett kyrkligt sammanhang alls. Hon har haft väldigt svår depression och varit sjukskriven i flera månader och inte kunnat jobba och sådär. Hon fick min bok av en vän då från våran kyrka som hade gett den till henne. Och hon kom tillbaka några veckor senare och sa att jag har liksom fått hoppet tillbaka. Och nu vet jag att hon precis har börjat arbeta efter en lång sjukskrivning och sådär. Och hon har dykt upp någon gång då i vår kyrka nu. Och jag tror absolut att den, och det är det jag ber, att det ska vara en uppmuntran för liksom alla. Oavsett om man har en tro eller inte från början. Sen tror jag ju att det finns väldigt många som har en barnatro, man har växt upp i något kristet sammanhang. Så att jag tror att därför är det ju många som har ändå en förankring någonstans i det här med bönen, eller att någon har bett för en, eller att man någon gång har besökt en kyrka. Så det tror jag många kommer kunna liksom relatera till den av många anledningar. Mm. Så det är ju så att det du också berättar om i den boken är ju det du har själv genomlevd av psykisk ohälsa. Så det är ju också lätt överförbart. Det är inte bara en teoretiker som snackar teori, men det är också ett levt liv bak det hela. Du, Camilla, vill du säga si att vi kristna någon gånger kan vara lite sån att vi tänker en quick fix genom det här med psykisk ohälsa? Verkligen, alltså det tror jag, och jag tror att det var nog därför jag själv, alltså när jag gick igenom det här var 96, 97, 98 de här åren, och då för det första så visste jag inte om någon enda som hade gått igenom något sånt här. Jag visste om människor som mådde psykiskt dåligt. Både jag och Anders, och min man, eller jag sa till honom att jag vet inte om någon enda som har ett vittnesbörd av liksom att man har kommit över på andra sidan. För att de flesta jag visste om, de liksom blev märkta och stannade kvar i den här situationen då. Och då sa han till mig att då får du bli den första som vi vet om. För vi ska be och fasta tills det här liksom, tills du kommer igenom då. Och jag visste ju inte då att när han sa det här att det ändå skulle dröja 2,5 år liksom. Och det var ju väldigt mycket tid av liksom att bearbeta saker och att låta ordet sjunka in och sådär. Jag hade väl hoppats att det här går över på några månader eller sådär.
Och jag tror att när vi pratar om det här så, om man pratar om till exempel sorg eller man pratar om trauma eller man pratar om att bearbeta en uppväxt som kanske har varit svår, så är det ju inte så här att har du haft en svår uppväxt och så blir du vuxen och du möter Gud och så där. Det är ju inte så att du bara nu, liksom, nu är allt bra igen, utan du bearbetar ju saker genom hela livet egentligen. Men du blir förälder så bearbetar du väldigt mycket hur du själv hade, hur din mamma och pappa uppfostrade dig till exempel, eller när du själv kommer igenom vissa faser i livet så relaterar du till någonting som du har varit med om. Mister man någon i sin familj i en tragisk olycka, alltså det kan ju ta år innan man känner att nu började man liksom få distans till vissa saker, eller andra svåra förluster i livet. Förluster, jag tänker, det har ju, jag menar, under corona bara hur många det var som miste någon som man kände som var sjuk. Eller du satt, i Sverige var det ju så att man fick liksom inte besöka sjukhus, så att människor låg ju, man fick inte ta sitt farväl av människor. Man kanske har gått igenom andra saker, en skilsmässa, en ekonomisk krasch i samband med ett företag eller en livsström eller någonting tas ifrån en. I en förlust, eller att du bara har väldigt mycket att bearbeta av ångest, så tror jag att vi tycker inte det är konstigt att om du får ett benbrott så behöver du rehabilitering i flera månader, eller du har diskbråck eller du har någon annan sjukdom, så liksom det är lång rehabilitering. Men det här med psykisk ohälsa och själens hälsa, tänker vi nog, jag tror ibland att vi liksom har tänkt att vi ber igenom, och det tror jag på till 100%, men att det liksom går över snabbt, det kanske det kan göra ibland, men många gånger tar det tid. Så jag tror att vi, tack och lov så har det blivit ett uppvaknande, tror jag, i kristenheten, verkligen i Sverige har det verkligen blivit det, att vi behöver liksom folk, människor behöver bearbeta saker, och att terapi är liksom inte ett dåligt sätt, utan det finns terapi som är fantastisk och kristna psykologer som gör ett fantastiskt arbete liksom, och i kombination med förbön och själavård och allt det här andra, så ja. Jag tror det är ett väldigt viktigt tema og sette lys på. Du var også innom det med faste, bønn, forbønn, og la ordet bli forvandlet av Guds ord, men også det med trening, kanskje trim, ute i naturen. Så det er kanskje en pakke, kan man kalle det som, også det med tillitsforhold, at man har tillit til andre mennesker, fortroende, at man har noen å prate med. Ja. Hvem er det, Camilla, som trenger å lese denne boken, forutom alle? Ja. Nei, men det tenker jeg, om du er en av dem som brottas med ångest eller brottas med oro, og så tror jeg den her boken, eller jag vet att den är till tröst, därför att jag är väldigt frimodig i när jag delar med mig av mina upplevelser. Man får liksom följa med mig i en panikångestsituation liksom precis i början på boken. Så dels är en tröst för dem som kämpar, men också för de här som finns runt omkring, anhöriga, som man har en dotter kanske, man har en man eller man känner någon, men också till ledare, pastorer, till liksom människor i allmänhet. För jag tror att vi behöver hitta ett sätt att kunna kommunicera de här sakerna med människor, och en uppmuntran också. För jag tror att många, till exempel pastorer och ledare, kämpar med de här sakerna och känner sig dåliga för att man går runt och brottas kanske med utanförskap eller dålig självkänsla. Och man tycker att man borde ju inte göra det. Den här, det är ju en uppmuntran att kunna leva i det här spänningsfältet mellan
för jag beskriver mycket det i boken, att det är liksom fortfarande i mitt liv, jag kommer alltid få brottas med någon form av oro och ångest som ibland finns där, liksom en tung sida, men också så finns det otroligt mycket hopp och tro och uppmuntran och glädje i livet och i tjänsten. Så att det här att kunna leva i, att kunna vara liksom stark, Paulus säger jag är stark, eller i min svaghet är jag stark. Mm. Så att det här liksom att kunna leva i sorg och glädje kan ju gå hand i hand ibland, och att livet är både och. Så på det sättet så tror jag att den är aktuell för väldigt många olika människor faktiskt. Men framförallt kanske för de som känner att nu brottas jag behöver något att läsa som uppmuntrar mig i min kamp att gå vidare framåt. Härlig uppmuntring där, och brottas med det man sliter med. Hvis man sliter med olika saker så borde man absolut få tag på denna boken, Camilla Olsson, Genom allt. Ja, som sagt, ett väldigt viktigt tema tänker jag, och som du är inne på, Camilla, det med ledare som kanske inte tör och ta tag i detta, för det kan virke oöverkomligt, det kan virke stort, och var ska man börja? Så tänker jag också att vi får hjälp av den helige andes ledelse, och det med tålmodighet som då är andens frukt, det tänker jag är väldigt fint att ha upp i det hela. Kan du inte si lite om vad tålamod eller tålmodighet har betydt för dig i kring den här processen? Ja, nej men alltså, det för tålamod är ju något som man, alltså jag vill att saker ska hända jättesnabbt hela tiden, och jag är sån i mitt ledarskap, jag är sån i, på alla sätt i livet, och det är en del av liksom den här otåligheten man har, den tror jag många har, och jag tror många ledare har det, visionärer, när man är visionär, man liksom ser den hela stora bilden, man vill dit på en gång. Men det är ju som du säger, att det är ju en frukt liksom igen. Det är en av andens frukter, och det är ju någonting som skapar karaktär igen. Och jag kan ju se att om man säger de där 2,5 åren som jag hade, har ju definierat väldigt mycket den människa jag är idag på så enormt många plan. Och sen finns det saker som man efter de åren har gått igenom många gånger, processat saker eller bett för saker i flera år kanske innan man ser en lösning, och det finns fortfarande saker som man ber för eller som man behöver ha tålamod för, men att tåla, att lita och förtrösta på att Gud låter saker ske i sin tid, och han har hela perspektivet. Vi är så kortsiktiga, vi tänker att allt det här måste ske nu liksom. Och jag tänker många unga människor man pratar med och så där, som längtar och drömmer om saker som man tänker att det här har Gud gett en profetia om, eller det här har Gud talat om, och då tror man att det innebär att det ska ske nu nästa år eller så där. Men det finns saker som människor profeterade över mig för 25 år sedan som jag lever i nu. Vissa saker, alltså livet är ju långt på ett sätt, om vi får bli som Bibeln säger 70 eller 80 år, då är ju livet långt, och det innebär att livet omfattar väldigt många säsonger. Bibeln säger att vi går från kraft till kraft, men det är ju också så att vi gör det, men samtidigt vissa säsonger kanske inte är våra favoritsäsonger eller de säsongerna som vi tycker det här är jättekul, men det kanske är då som verkligen Gud formar oss som mest i de här ökenperioderna eller de här pressade situationerna. Så tålamod är ju något som är jätteviktigt, och det hör ju till ett kristet liv, alltså ett uthållighet. Det är ju jätteviktigt att vi utvecklar det, och det är ju inget så, jag tror inte det är någon som vill utveckla det. Det är ju inget som någon tycker om, att tålmodigt vänta på ett bönesvar. Men vi vet ju att hela Bibeln är full med berättelser om människor som väntade tålmodigt på bönesvar, och det kom. Vår generation förstås, som lever så stressat, och vi lever i en tid när allt ska ske så snabbt och utvecklingen går så fort framåt, så är det ju väldigt svårt för oss att bara liksom förtrösta och vänta. Men superviktigt att lära sig det. Mm.
Herlige avsluttende ord der, Camilla Olsson, og jeg gleder meg til å høre mer av deg I løpet av denne lederkonferansen på Oslo Kristne Senter, og dere som ønsker å ta turen, kom og hør Camilla Olsson tale. Nå skal vi ikke røpe alle tidene og dagene, men bli med på konferansen og kjøp også denne boken Gjennom alt, den tror jeg for alle og enhver. Camilla, jeg må bare takke så mye tiden løper fra oss. Kjempeflott det du gjør, og helt rørende. Tror dette her banebrytende, det som skrives I denne boken på veldig mange områder. Så tusen, tusen hjertelig takk, og Gud velsigne deg så masse I alt hva du står I, og du skal lykkes på din vei. Camilla Olsson, hjertelig takk. Takk så mye for at jeg fikk være med. Herlig. Tanker til ettertanke der, og ja, Let Faith Move You spiller vi nå, og så går vi til avslutning. Ja, da nærmer vi oss faretruende slutten på sendingen, og jeg bare for å oppsummere der, fantastisk herlig dame, Camilla Olsson, som snakker om psykisk uhelse og det å slite også som kristen. Noen ganger så tror man kanskje det en quick fix. Det fikk vi med oss at det ikke alltid Terje, du har jo snakket med interessante personer. Vi fikk jo ikke med oss Donald Bergagård, men det får være en smakebit til neste uke kanskje, vi får se. Det stemmer, altså det litt teknikken som har gjort oss litt I dag. Nå jobber vi litt med å få tak I den der som har vunnet. Det en annen type ting. Ja, det en annen side av hele greia, så vi har flere ting å... Noen ganger så går det veldig greit, andre ganger så det ikke fullt sånn. Men nå har jeg faktisk fått tak I et navn her, av den som har vunnet. Det Ruth fra Ulset. Ruth fra Ulset. Gratulerer, hjertelig gratulasjoner til deg, Ruth, og denne boken, det lov å være annerledes, den på vei hjem til deg. Du, det noe vi trenger å tale om? Vi har ett minutt igjen, Terje, og ja, dette har vært en fantastisk dag. Det torsdag. Ja. Det snart helg. Det det, det nærmer seg. Det vel en dag I morgen som noen... Altså, det midt på dagen I morgen også. Det det, og så det send på lørdag. Ja, tenk på det. For det stort for mange, altså. Jeg var der I fjor, og du skal dit, du kommer til å få en kjempedag. Ja, masse folk, unge og sikkert litt mindre unge, kommer til å komme dit og feire Jesus på Ekebergsletta, eller I Ekeberghallen. Og Studio Direkte går som vanlig I kveld. Vi skulle gjerne hatt med oss de som spiller inn episoder av Kongenes Konge I Kypros. Ja, for det var det vi prøvde på, men det gikk ikke. Men alt I alt, velsignet du som sitter og står og ja, kanskje ligger, og se på oss, og vi bare ønsker at du skal bli bedre kjent med Jesus, og rett og slett ha en god fysisk og psykisk helse, og med det så sier vi hjertelig takk for oss. Takk for oss, tusen takk for oss. På dagen.